Kom igjen, stolpe! Er du for svak, Kåbo? Er du for svak? Ja, det Jeg skal få med alle sammen. Det er så lett, men... Nei! Nei! Stolpe! Ja... Ja da! Woo! Yeah! Konge Albo, konge! Jeg kjenner den. Jeg vil se. Nei, ikke der, det vil se på filmen. Yes, ass. Å, rått. Jeg vil se på filmen. Nei. Kjempe! Jeg tror jeg dreit ut hjertet mitt også. Rått.